Da var det tid for litt tomatsåing. Jeg har jord fra i fjor. Jeg har ispinner. Dette er ispinner bare fra en måneds tid kanskje på Lindalandet. Her elsker vi nemlig is. Og ispinnene er jo veldig fine å bruke til når vi skal skrive på hva vi har sådd. Det jeg vil begynne med, det er at jeg vil vaske de her pottene. Så da har jeg en bøtte da, med grønnsåpevann. Så jeg gjør det veldig enkelt, jeg bare putter dem oppi bøtta og sprer dem litt da. Jeg vet ikke om jeg får bruk for alle disse her. Jeg vil nok ikke så alt for mange tomater, fordi jeg har ikke lyst til å så flere enn dem jeg har tenkt å bruke. Jeg synes liksom det er litt sånn trist å kaste noen også. Skal vi se, så har vi et kjøkkenhåndkle som er litt godt brukt. Det er alltid kjekt å ta vare på litt sånne gamle ting, for det får man nesten alltid brukt for. Flytte på litt her, så får vi rett ut håndkleet litt. Så er det jo lurt å stå på et sted hvor det ikke er så nøye at man søler litt. Nå må jeg stå inne, for jeg synes det er litt for kaldt å stå ute. Det som er greit å vite når man skal så tomater, det er at man trenger ikke noen sånne der hypermoderne, fancy greier for at ting skal trives. Så det jeg har gjort er jo å ta vare på gamle potter når vi har kjøpt forskjellige planter, blomster ute. Så har jeg tatt vare på disse her. Og jorda, som sagt, det er jord vi hadde igjen fra i fjor. Nå er jo den jorda litt... er ikke så næringsrik. Det synes jeg er greit, sånn at det ikke er for mye næring på de små frøa. Når man har begynt å spire og komme inn en viss størrelse, så begynner jeg å vanne med litt gjødsel, og så gir jeg dem også litt knust eggeskall. Og tomatplanter er veldig glad i kalk. Og grunnen til at jeg vasker pottene er jo, for det første er det jo fint at ting er rent når man skal plante noe nytt, eller så noe nytt i dette tilfellet. Og så er det også litt sånn, hvis det er noe sykdom av noe slag, eller så slipper man jo å spre det videre. Da var de vasket. Sånn. Så er det jo ikke så nøye at disse tørker. Nå kan jo renne seg litt da, før jeg begynner. Der. Da tenkte jeg å ta på meg litt handsker. Det vi begynner med er å ha jord i potten. Og så må jeg tenke litt. Jeg kommer nok til å ta en 4, kanskje 5 frø. Da må jeg tenke på litt. Det er mange tunge avgjørelser å ta, faktisk. Det fine med denne jorda her er at den er litt fuktig, så jeg kommer jo ikke til å vanne i dag. Jeg venter med det til i morgen. Så det er sikkert mange eksperter der ute som sier at nei, vi gjør det på en helt annen måte.
Og det må de gjerne gjøre. Men jeg gjør det på min måte. Det er det som er så fint da. Å ha egne meninger og tanker om ting. Og så er det ikke så farlig med å feile litt. Feile og lære. Tenk hvis alle skulle vært perfekte. Det var kjedelig. Gått rundt som sånne der roboter. Vi har ingen kjeller med lys som er fint for å spire. At det er riktig belysning og riktig varme. Så jeg må ha dette her litt sånn der hvor det er plass. Det har jeg hatt i x antall år nå. Så hvis det er noen andre der ute som også har litt sånne egne rutiner på så tomater, så del det gjerne. Det er alltid gøy å se hvordan andre også gjør det. Der. Greit. Nå har jeg sikkert tatt meg litt vann over hodet og tatt for mye jord. Men vet du hva? Det gjør ingenting. Jeg må jo ikke bruke alle pottene bare fordi jeg har fylt jord i dem. Det er alltid noe annet vi kan bruke dem til også enn tomater. Er det litt mørkt her? Men han har jo skoene. Oi. Der! Da ble det litt mer lys. Ja, nå er jo ikke jeg sminka og gjort meg i stand til sånn belysning. Det er aldri så. Jeg er den jeg er uansett. Sånn. Da er det å gå i den lille spennende frøboka. Og inni her har jeg litt sånne frøposer fra i fjor. Her er det både dill og løk og sukkererter, gulrøtter. Her har vi tomater. Jeg gleder meg helt vanvittig til dette her skal begynne å spire ute. Vi tar black cherry. Se om det er noe frø igjen oppe her da. Håper det, siden jeg har tatt vare på den. Jeg blir alltid så skuffet når jeg kjøper frøposer, og så er det bare en sånn liten pose oppi med kanskje 5 frø og sånn. Det var mer 5 frø oppi her da. Vi skal ta 6 frø av den her. Og 3 i den. 2 der. Og vi tar en til da. Jeg mente jeg hadde 6, men jeg mistet kanskje en der. Og så var det ispinne. For jeg kommer aldri i verden til å huske hvor jeg har sådd hva. Det var black cherry. Så vil jeg skrive datoen i dag. Der. Så er det kirsebærtomat, står det. Høy. Da virket det veldig tom. Det var ikke tom. Det var faktisk frø oppi der. Ja. Ble det 7? Ja. Den heter egentlig Gardener's Delight. Er det ikke det? Delight, ja. Men jeg kaller den høy, ja. Høy tomat, kirsebær. Merke til som heter balkonsauber, pottetomat. Den er jo litt større. Disse her tror jeg vi tar litt flere av. Nei, nå rekker vi ikke mer. Vi må ta hønene. Og så
Jeg har fått øvd meg litt. Det er jo første trefellinga mi i år i hvert fall, og det er stund siden. Så det er godt å komme litt i gang. Jeg er litt rusten, kjenner jo det. Kaffepause. Det er viktig å ta seg pauser innimellom. Ja, takk for kaffen. Nå får jeg bare skylle fingrene mine. Da hadde vi jo bøtte med vann her. Da får vi fortsette da. Tømte jeg den posen her. Og den het så meget som balkonsauber. Og den blir faktisk 50-60 cm høy. Og selve tomaten kan bli opp til 6 cm. Da får vi finne ispinner. Så jeg bare potte tomater. Der, og så en pinne til. Og så 3 sorter. Siste jeg har. Tiny Tim. Det er vel lille Tim det da. Pottetomat, ja. Disse er jo mindre, de 4 cm og 30-40 cm høye planter. Disse her, disse liker jeg veldig godt. Litt ekstra mange av de her. Man får liksom sine favoritter da. Og så er det håpet da at disse frøene har overlevd vinteren inne. Altså de har jo vært inne da, i den lille mappa. Og også ligger litt sånn kjølig og mørkt. Nå må ikke jeg rote da, sånn at jeg blander de som jeg ikke har sådd noe i, og de som er sådd noe i. Og så gjør det jo ikke noe hvis jeg sår litt for mange. Da har jeg jo også noe med å gi bort. Og det er jo også alltid koselig. Da kommer det noen barnebarn, og så får det med seg en sånn fin tomatplante, vet du, som mormor har sådd der. Og så der, og så tar vi den siste også. Det synes jeg faktisk. De vi ikke bruker, dem får vi putte opp i posen igjen. En liten kaffeslurk igjen. Og til de som ikke drikker kaffe, dere går glipp av noe. Mer er det ikke å si om den saken. Sånn, da pakker vi sammen den her. For det neste her da, den sånn grønn kål. Det er litt for tidlig. Spinat venter jeg med til ut i drivhuset og ut i hygelbedet. Jeg håper vi får i gang nye hygelbed i år også. Bønner. Det er kjempegodt. Ja, nei, nå står jeg egentlig bare og drømmer meg bort. Jeg må jo huske å skrive på de siste ispinnene. Jeg bare skriver lille Tim. Lille Tim. Der. Så kommer barnebarnet og sier, hvem er lille Tim da? Det får dere ikke vite før det har gått litt tid. Dette her er veldig kjedelig for dere å se på, så derfor så spoles det fort film. Årets første tomater, og jeg gleder meg til det begynner å spire. Og det er like koselig hvert eneste år. Det er bare sånn det er. Denne er jo selvfølgelig gull verdt. Ispinnene er ikke sånn verdt. Det er mer verdt med isen på. Og så for å gjøre det litt sånn ekstra morsomt, så er det jo et eget tomatskilt. Jeg får stå sammen med lille Tim her da. Da skal jeg finne en trygg plass. Så da får jeg fortsette med andre ting. Og da kan det jo være at gårdsgutten trenger noe hjelp, eller det er nok av ting å finne på her. Da var det gjort. Årets første tomatsåing. Så nå er det bare å vente, være tålmodig, og vente på at dette skal begynne å spire. Jeg håper alle spirer da. Og så håper jeg dere blir med neste gang, når det har begynt å spire, og når vi skal potte om. Takk for nå.
Takk til dere som abonnerer. Takk til alle som ser på. Og hvis du liker det du ser, så blir vi alltid glad for en tommel opp. Takk for nå. Ha det! Det var jo mer snop. Men nå skal jeg gå og se om jeg finner gårdsgutten. Da håper jeg vi ses i neste video. Og husk, det er viktig å kose seg. Så har han ikke noe fint.